look back, I was kind of lazy. You know, I'd watch TV and... Det der må man vel nesten kunne kalle for Stavanger-grått. Og det skal det være I hele dag I Stavanger. Det skal regne og være ganske utrivelig vær. I Merida får vi lett sky av vær som skal bli litt lettere midt på dagen. Og så kommer det litt skyer igjen til kvelden. Men 19 grader offisielt meldt, så det blir jo veldig varmt her på solkrogen på trappen her. Skal vi se på solnedgangen I går før vi går videre på langtidsvarselet. Sånn så det altså ut I går kveld her I Merida. I was kind of lazy, you know, I'd watch TV and... Mm-hmm.